Velkommen til Elbilforeningens 7. store vintertest som starter på Rudskogen. Her er det 19-20 minusgrader i dag, altså skikkelig kaldt. Og vi skal ha et kurs i førertrening på denne racerbanen som er 3237 meter lang, 43 meter høydeforskjell og 14 svinger. En real utfordring for de 7 bak meg her. Noen opplever regenerering på glatta som litt skummelt. Derfor skal vi teste akkurat det. Hvor stor er forskjellen på lysene på de rimeligere og de dyrere bilene? Det skal vi finne ut av på lystest, der vi tester nær- og fjernlys både her på Rudskogen og ute på landeveien. Hvordan påvirker forvarming hurtiglading? Og hvordan påvirker egentlig forbruket? Vi finner svaret. Det er godt kjent at bilens kjøreegenskaper endrer seg når man har mye last i bilen. Men hva skjer egentlig, og spesielt når glatt føre? Dette ser vi på i vår tilhenger- og lastetest som vi gjennomfører på bane. Vinter betyr fremkommelighetsproblemer. Vi har med oss 4 firehjulstrekkere, 2 forhjulstrekkere og 1 bakhjulstrekker. Vi skal teste alle for at du skal vite om du kommer fram igjen når du kjøper den til vinteren. Hvordan påvirker vekt og fart bremselengden? Det skal vi finne ut på testen når vi bråbremser. Hvilken bil får opp temperaturen raskest etter en iskald natt med nedisa ruta? Oppvarmingstesten skal gi svar på hvor 15 minutter med varme gir størst effekt. Hvordan påvirker mye og lite last strømforbruket, og hva skjer når du setter på en skiboks? Alt dette og mer til får du i årets vintertest. Husk å abonner på kanalen vår, så får du alle oppdateringer og går ikke glipp av noe som helst.